har hørt om Jonsen som bor i oppganga. Begge er i arbeid og drar til byen hver dag. Så begge Jonsens unger er hos dagmamma til fem. Til Jonsens barns foreldre kommer trøtt og slitne hjem. Da tar fru Jonsen dagblad og koser seg med det. Jonsen skifter bleier og steiker seg filet. Og etter middagen tørker Jonsen støv og vasker opp. Fru Jonsen skrur på Dagsrevyen og tar en kaffekopp. Og alle Jonsens naboer er opptatt av det her. Blir aldri ferdig med å skravle om hvor skrekkelig det er. Var rollene blitt bytta om jeg gjorde han som hun? Hvem var det da som hadde åpna munn? Hver fredag tar fru Jonsen seg en tur på restaurant. Der sitter hun ved baren som en kvinnelig Don Juan. Betrakter alle mannfolk fra en whisky uten vann. Og klyper kelneren bak før hun går hjem til barn og mann. Og alle Jonsens naboer er opptatt av det her. Blir aldri ferdig med å skravle om hvor skrekkelig det er. Var rollene blitt bytta om jeg gjorde han som hun? Hvem var det da som hadde åpna munn? Fru Jonsen deltar alltid ved sitt firmas julebord. Da kan det garanteres at stemningen blir stor. Hun skåler, danser, flørter med yngste lagergutt. Og først når hun går ustø hjem er julebordet slutt. Og alle Jonsens naboer er opptatt av det her. Blir aldri ferdig med å skravle om hvor skrekkelig det er. Var rollene blitt bytta om jeg gjorde han som hun? Hvem var det da som hadde åpna munn?